Sånn. I dag skal vi prate om universell utforming, og det er faktisk veldig, veldig, veldig aktuelt. Noen av dere har sikkert sett IT-nyheter. Masse styr om at alle nettsteder må være universelt utformet, og det gjelder alle. Og det kommer til å koste det norske samfunnet så og så mange milliarder, og er det verdt, og så videre, og så videre. Og akkurat nå så driver jeg og sender rundt et syltetøyglass til de som er til stede her. Dere andre som ser på opptaket for forestille dere, og det er et eksempel på universell utforming. Det er noen som har funnet ut hva som er spesielt med det. Med det flotte glasset her. Bortsett fra at det har vært sylteagurk på det. Du fant det kanskje ut. Det var lett å åpne. Det var lett å åpne. Det står jo på da. Lett å åpne står det. Og det er lett å åpne. Nei, det lukket hører til sylteagurken også, men det er på syltetøyglas også. Og det her er jo en nykommer, det er ikke så mange år siden de kom. Det med dobbelt ringing, så du kan alle få det opp til og med bestemor. Og før det, så solgte man hjelpemidler på hjelpemiddelsentralen, som er sånne håndtak som du satt på, jenka innpå, så kunne du ta tak og dra til med hele armen. Eller så sto dere, du kanskje sett mamma og pappa, eller kanskje har gjort det selv også, med kniv. Eller varmt vann under springen, eller vann og dere, eller klut. Men ikke sant? Og det her er et eksempel på klassisk universell utforming. Det at du gjør noe lett å åpne. Og når du snakker om universell utforming for nettsteder, så er det i grunnen den samme ideen. Men det der er så egentlig et utrolig bra eksempel, og det funker jo fantastisk bra. Det er faktisk tett, og så er det faktisk lett å åpne. Og vi snakker om nettsteder, så jeg skal fokusere på det, men det her er en hel egen lov, som man på folkemunne kaller antidiskrimineringsloven, som rett og slett sier at man skal ikke diskriminere noen på grunn av fysiske begrensninger. Alt, også nettsteder, skal være tilgjengelig for alle. Og den er gammel, den er fra 2011, men det som er litt artig var at fra og med 1. april i år, så begynte den å gjelde. På alvor. Så alle nye nettsteder skal følge denne loven. Og som noen her hadde fått med seg, så ser det litt sånn, det her var bare et tilfeldig utvalg, og så for moroskyld så tok jeg det fra forskjellige aviser, bare for å vise at det her, det er dritviktig. For det første så er det satt opp et offentlig organ som skal bruke ca. 10 millioner i året på å følge det opp. Altså det sitter en haug med mennesker som skal passe på at nye nettsteder følger loven. Og så sitter en haug med firmaer som har lyst til å gjøre det for oss. Og så blir det, kan det bli dyrt? Det trenger ikke bli dyrt. Tar du utgangspunkt i Drupal, så for eksempel da, eller WordPress, eller noen av de her moderne løsningene, og ikke gjør alt for avanserte ting, så kan du lage et tilgjengelig nettsted uten at det koster deg 100 000. Kanskje du må spytte i 5000 ekstra for å få en konsulent til å se over, men det behøver ikke være kjempedyrt. Jeg skal ikke gå inn på alle de sakene der, men det her er en realitet. Nå ligger forskriften der, og det gjelder også fra og med 1. april. For nye nettsteder. Eksisterende nettsteder, de har frist til 2021, altså 10 år etter at loven ble vedtatt. Og da vet jeg at et nettsted, det lever. Det lever vanligvis ikke 10 år før man gjør en redesign, så den er grei. Yes? Hvem menes med tilgjengelig for alle når de har på flere språk? Nei, ikke tilgjengelig for alle. Her snakker vi om fysiske begrensninger. Så det betyr for eksempel at det skal være lett for en fargeblind å se det. Så du må passe på kontrastene dine. Sånn at teksten er... Så en som er rød og... Er det rød og grønn fargeblind man er? Du kan ikke bruke de to fargene som kontrastfarger, for da ser ikke de. Det må være mulig å lese det med en leselist. Har du video, så bør du egentlig ha en transkribert versjon. Alle de her tingene, så alt er tilgjengelig, lesbart, mulig å få tak i. På forskjellige språk, det slipper vi heldigvis å ta hensyn til. Og det er heller ikke sånn at det her tvinger oss til å ta et bokmål ned et sted og skrive det på nynorsk. Det er ikke de tingene det handler om. Eller... Samisk enda verre. Enda vanskeligere for oss å oversette til samisk, det er helt riktig. Så det vi skal gjøre i dag, det er... Vi har jo kost oss nettopp med det glasset her.
Og jeg kunne vise dere en del andre bilder også. Men det kan dere google selv på eksempler på sånn klassisk universell utforming. Men vi skal fokusere på de her nettstedene. Og det er kort og greit, så det blir ikke så kjempelang forelesning. Men før vi kjører videre så lurte jeg på, er det noen som, hvis vi holder oss til sånn klassisk universell utforming, har vi det her på høyskolen? Har du lagt merke til at vi har det noen sted? Ja. Ja, det har det, det er sant. Det har vi vel ikke her, men der borte har det vært litt, et litt nyere bygg. Det har vi jo på kino nå, for så vidt. Andre ting som vi har på høyskolen. Bare sånn for å få dere litt i sånn universell utformingsmodus i hodet. Har vi det i det hele tatt? Vi har døråpnere. Det er et klassisk eksempel, sånn så de som enten er dårlig til beins eller med rullestol faktisk kommer seg inn. Og når du først er i gang så vil dere se at enkelte steder så er det litt lavere dørterskler, og vi har heis, sånn så man kan komme seg opp og ned. Og en del av de her tingene kom på grunn av han Arild Hervik, når han ble syk i 99. Da måtte man gjøre det, for at han skulle klare å komme seg rundt. Før det så var det kanskje ikke så mye fokus på det her. Er det noe mer? Vi har kanskje noen sånne litt grann ramper foran kantina, så kan du enten gå trappa eller så kan du gå gangveien. Altså det er veldig ofte så er fokuset på trapper og døråpner og dørterskler, og det handler veldig mye om de som ser dårlig eller går dårlig eller sitter i rullestol. Og når det er på nett, så blir det veldig, veldig mye fokus på de som er blinde, og de som er svaksynte, og sånne ting, og det er de som er lettest å ta hensyn til. Men la oss dra den universelle, klassiske definisjonen på det her. Universell definisjon for universell utforming. Så det glasset mitt, at det er lett, det er første punkt. Lav fysisk anstrengelse. At du skulle klare å gjøre det selv når du ikke er så sterk lenger. Eller om du er et barn. Ja. Resten av de her, jeg synes mange av de er jo selvsagte, men det er litt artig å tenke på. Jeg peker litt igjen. Når du kommer nedover på liste her, så fleksibel i bruk, det er fint og flott og like muligheter. Men her nede, intuitivt og enkelt, forståelig og toleranse for feil. De her vil jeg si at dukker opp på nettsteder også. Og før nettsteder var stort, så hadde vi en annen ting som vi har hatt lenge. Hvor det her har vært viktig. Hæ? Ja, nei, jeg tenkte ikke på aviser. Jeg tenkte på en ting som hvor vi har vært selvbekjent i mange år. Ja, det var kanskje litt løse spørsmål. Men jeg tenkte på automater. Minibank som jeg fikk. De har en egen forskrift faktisk. Og de er, var det her veldig, veldig viktig for. Så før vi fikk egne forskrifter for nettstid, så brukte man kanskje, så man kanskje på de her automatforskriftene for å få et hint om hvordan nettsteder skal være. Og, hva skal man si? Det der er jo ikke, de siste tre punktene her er ikke sånn svart-hvitt. Hva er det som er enkelt og intuitivt? Hva er det som er lett å forstå? Toleranse for feil. Ja, hvilke feil da? Hvordan skal vi vite at vi har dekket de vanligste feilene? Og det er vanskelig å vite, så derfor så, det er da det begynner å bli dyrt. Når du skal begynne å teste nettstedet ditt, og faktisk ta blinde og svaksynte, og ta det inn og teste nettstedet ditt, og se om de gjør feil, om de får det til, altså såkalt brukertesting, det er da 10.000-lappene flyr. Og det er det en del har reagert på da, når det gjelder det her. At du faktisk ender opp med å ha et sånt konsulentvelde for å få testet alt sammen. Men det går an å være litt oppmerksom på det her. For eksempel hvis man lager et spørreskjema, går det an å gå frem og tilbake. Hvis du glemmer å fylle inn et felt, hvordan blir den feilmeldingen vist? Alle de her tingene som det er vanlig å gjøre feil, og dere har garantert fylt ut sånn registreringsskjema på nettet og har hatet det, for at bare en liten skrivefeil så var det tilbake til start. Eller hva gudene vet hva som har skjedd. Og nå er poenget at nå er det en lov. Det er faktisk en lov som sier at det er ikke lov å lage sånne dårlige skjema. De skal takle feil, og de skal være enkle. Og det synes jeg er litt kult. Og det er selvfølgelig utrolig
vanskelig for de som skal lage det, men etter hvert tenker jeg at fokuset blir på det, og så vil alle løsninger ha det som standard, og da er det ikke noe problem lenger. Så for å hoppe rett til det, det som er grunnlaget for den norske forskriften, og så langt, er det en fugl inne her eller er den ute? Det hørtes ut som den var inne med. Den norske forskriften, den peker faktisk bare til retningslinjene her, som de kaller, de som kan det her, de kaller det bare for WebCAG, Content Accessibility Guidelines. Og grunnen til at man valgte å beholde de her, det er at å lage egne norske og teste om de er gode og sånne ting, det var for tidkrevende. De hadde tenkt å gjøre det, men så endte vi opp med å bare ta det enkle. Og den her, den er delt opp i fire kategorier. Dere ser to av de her, og det er bare et utdrag. Dere kan bli eksperter på det her hvis dere vil. Det første punktet, det gjelder at det skal være robust. Og det er litt interessant, for da er det faktisk robust med tanke på teknologi. Det betyr at kommer det en bruker med en gammel datamaskin, så skal det fortsatt virke. Så det betyr at det, du er helt velkommen til å lage noe fancy, smanchy, dynamisk, javascript-drevet, gudene vet. Men kommer det en nettleser som ikke støtter deg, så skal det fortsatt virke. Ok, så ser menyen din litt styggere ut og alt sammen, men det skal virke. Det er faktisk da et krav at det skal gjøre det. Og siden forskriften vår peker til den guideline her, så gjelder det altså for norske nye nettsteder. Så det går ikke an å si at jeg lager nettstedet for Explorer 11 og Chrome og Firefox nyeste versjoner. Du kan gjerne se at det ser finest ut med det, men det skal virke på de andre også. Og det der er det mange som sliter med. Utrolig mange. Fordi at du lager de her dynamiske tingene, så sjekker du ikke engang om det virker når du slår av det. Så det er altså et eget punkt. Det andre er at det skal være perceivable, altså du skal være mulig å oppfatte det. At det skal være mulig å lese innholdet på et eller annet vis. Og da ser dere at grunnleggende ting her er å ha tekstalternativ for ikke-tekstlig innhold. Så har du en video, så bør du i hvert fall forklare hva den handler om. Helst så skal du ha skrevet hele handlingsreferatet. Hvem er det som har tid til det, ikke sant? Men har du et bilde, så skal du angi bildet, alt taggen skal på plass. Sånne enkle ting, fordi at det skal være tilgjengelig for alle. Og det her har vi pratet om som en del av søkemotoroptimalisering, og så videre. Vi må gjerne bruke caption så mye vi vil, på tabeller og på alt audio-video-innhold, sånn at vi forklarer hva det er om. Og så skal det være mulig å få tak i det her på alternative former. Assistive technologies. Hva er det? Det er leselista til de som er blinde. Det er lydopplesningsprogram, kanskje for de som er svaksynt og som trenger hjelp. Eller at det går an å zoome inn, at ikke det er noen begrensning i nettsida de som hindrer zooming. Det er ganske fascinerende å se de som er ekstremt svaksynte. De bruker gjerne ikke leselist, men de zoomer opp, så en bokstav er sånn som det her. Så de ser på en måte kanskje bare ett og ett ord. Så da må du passe på at nettsiden din faktisk støtter deg, og ikke du har gjort et eller annet vanvittig. Og så som sagt, kontrast da, som er veldig populært. Det betyr at du kan ha et fint design, men du bør ha en knapp som gjør at du slår på kontrast. Jeg kan vise noen eksempler etterpå. Og når man slår på maksimal kontrast, så kan man bruke hvit og svart, eller så kan man bruke andre ting som ser mye styggere ut. De to neste punktene som kommer da, det er at det skal være mulig å forstå, og at det skal være mulig å operere det. Jeg bare sjekker om jeg kan det her selv, men jeg av og til lurer, men det gikk bra det her. Og det første her er min favoritt. At all funksjonalitet skal være tilgjengelig fra skrive eller fra tastaturet. Og det er fordi at når man gjør et nettsted lett tilgjengelig for de som har fysiske hemninger, så gjør man det også lett tilgjengelig for de andre av oss som har lyst til å jobbe effektivt. Det er sikkert veldig mange av dere som alltid tar høyrehånda bort til musa, samme hva dere skal. Men vær klar over at dere kan bruke tab for å gå fra lenke til lenke. Dere kan søke gjennom dokumentet etter bare lenker,
og gå rett til den lenken dere skal ha tak i. Det er snarvei for å gå til første sida, for å gå til søkefeltet. Det er i det hele tatt masse der ute som gjør at dere kan spare, ikke så mye der og da, men det her er ting som dere gjør en million ganger i løpet av livet. Så sparer dere ett sekund på hver million på hver operasjon, så blir det mye til slutt. Så den der er en favoritt, fordi at jeg nytter godt av den. Det andre som er interessant, det er tidsperspektivet. Du må passe på å gi folk tid. Det betyr selvfølgelig utfylling av skjema og sånne ting, at ikke det skal gå ut på tid, men det betyr også hvor lenge du viser en ting. Hvis du har et banner, for eksempel, som har viktig informasjon, så må ikke det gå så fort. Det er helt banalt, men det må ikke gå så fort at en som leser sakte ikke får det med seg før neste bilde kommer. Altså, det er masse sånne småting som vi ikke tenker på, som må på plass. Og da er det som er fint da med de her retningslinjene her, er at de har lange lister, det her er bare et utfelt, og så har de forskjellige nivåer. A, A2 og A3, altså 3A da, hvor det er mer og mer vanskelig, eller bedre og bedre tilgjengelig. Så man kan gjøre enkle ting og vanskelige ting. Seizures. Er det riktig å uttale? Ja. Anfall heter det, på norsk i alle fall. Og det betyr ikke at du skal lage nettsteder som ikke har så sterke farger, at folk utløser epilepsianfall og sånne ting. Og det er også rart, men det er lett å få til hvis man bare tenker på det. Greit. Så her skal det være mulig å operere det. Altså styre det, heter det på norsk. Og så skal det være forståelig. Dere husker kanskje at vi snakket om denne LIX-indeksen tidligere, som et mål på hvor vanskelig en tekst er. Og så sa jeg at den er litt sånn dårlig på norsk, for vi har sammensatt ord. Men det her handler mye om å skrive et enkelt språk. Og ja. Det skal være forutsigbart, så ting oppfører seg sånn som du forventer. Og gjør du en feil, så skal det være lett å rette på den. Og helst så skal du unngå å gjøre feil. Så enkle eksempler der er hvis du har et skjema som jeg gjerne vil snakke om. Skal du fylle inn et telefonnummer, så passer du på at det bare er lov til å fylle inn tall. Men du vet mer om telefonnummer. Du vet at de er 8 siffer, i hvert fall hvis du dropper landsprefiks foran. Du vet at de er 8 siffer, du vet at de starter aldri med 0. Og hvis du begynner å virkelig sette deg inn telefonnummer, så kan du vite litt mer. Men du vet i hvert fall 8 siffer da, og ikke begynner med 0. Så har du de vanlige telefonnummerne til folk flest her i Norge. Og sånne ting kan du gjøre som gjør det utrolig mye enklere å unngå feil. Og det her er sånn, altså, ja, det koster litt ekstra. Det tar litt ekstra tid å lage løsninger som fyller opp det her, men det koster ikke en million ekstra for et nettsted. Og bare husk på at den nye nettsiden til høyskolen, himolde.no, altså ikke himolde.x, den koster en million. Og den har ikke så veldig mye av det på plass. Og det er veldig mye der som ikke funker. Så nå har vi det på teip igjen, at Evry kan ingenting. Det er selskapet som leverte løsningen. Uansett, forskriften vår, den baserer seg på de retningslinjene her. Og det her er som sagt bare et lite, bittelite utdrag, men det er som på en måte en smørbrødliste du går igjennom, og så ser du, check, det jeg har gjort, det jeg har gjort, det jeg har gjort. Og hvis du da velger å bruke en publiseringsløsning som har veldig mye av det på plass i utgangspunktet, så blir det mye, mye mindre jobb. Så det kommer nok til å bli viktigere og viktigere. Men så er det en ting som er litt dumt da, det er at det er ikke nok at selve nettstedet ditt er universelt utformet. Redaktørgrensesnittet må være det også. Og det er da det begynner å bli vanskelig. Og tankegangen her er at, ja, du har selvfølgelig svaksynte som leser teksten din, men det er jo ingen grunn til at ikke det er en svaksynt som er journalist. Altså, de har jo vanlige jobber de også, de som har en eller annen funksjonshemning. Og dermed så må du faktisk da ifølge loven også egentlig ha et redaktørgrensesnitt, der hvor de skriver innholdet som også er universelt utformet. Nå vet jeg ikke hvor strenge de kommer til å være der. Jeg kan tenke meg at de må være litt lempelige, for det der er mye, mye vanskeligere. Dere har nå sett når vi har lekt oss litt med Drupal, så har vi for å gjøre det litt enkelt, så har vi laget en dynamisk meny, vi installerte administration menu, og så er det
drag and drop og alt mulig sånne ting som for å gjøre det effektivt. Hvis du skal gjøre alt det der tilgjengelig for alle, så kan det fort bli kostbart. Nå tror jeg nok hvis dere slår av JavaScript, så virker det i Drupal, det er ikke det jeg sier, men det er mye, mye vanskeligere å ordne grensesnittet for redaktøren enn for selve nettstedet ditt. Men ifølge loven så skal begge deler være på plass. Og den siste biten er at de her leseprogrammene, enten det er leseskinne eller opplesing, de må på et eller annet vis være kompatibelt med det du har lagd. Heldigvis da, så er det sånn at så lenge du lager ordentlig HTML-kode, så funker det. Det er ikke noe magisk der. Så lenge koden din er skikkelig, så er det ikke noe problem. Men det er ting som du må sjekke. Og da tror jeg egentlig har sagt det jeg skal si. Jeg skal bare peke på noen ressurser for de som har lyst til å... Ok, hvis man begynner å lure, eller har lyst til å lese litt mer, eller vi begynner å jobbe i en bedrift og tenke på hvor mye kommer det her til å koste oss, hvordan skal vi gå frem og sånne ting. Så lønner det seg faktisk å begynne på punkt 3 her. Jeg tok med lovene først, men universell utforming hos DeFi. DeFi er de som har ansvaret for kvalitet og universell utforming generelt i departementet. Og hva det står sikkert for? Direktorat for et eller annet. Jeg husker ikke. Dere kan google og finne ut. Men universell utforming, som DeFi har lagt, det neste stedet inneholder alt dere trenger å vite. Og der er det selvfølgelig en referanse til loven. Og så står det en referanse til forskriften. Forskriften er veldig kort, fordi at den peker da til denne webcag, som vi nettopp gikk gjennom. Content Accessibility Guideline. Den gruppa som driver og lager de her webcaggen og det finnes flere, altså User Agent, Accessibility Guidelines og så videre, og den der husker jeg ikke faktisk. Men det er i hvert fall Web Accessibility Initiative, som er en eller annen organisasjon, eller gruppe, under W3.org, som driver å jobbe med det her, altså. World Wide Web Consortium har en egen gruppe som jobber med det her. Men ta dere en tur innom her i hvert fall, på universell utforming hos DeFi. Men vi har mer, det er fantastisk, mer ressurser. Du kan gjerne stikke gjennom Wikipedia en tur. Miljøverndepartementet skriver om IKT, og helsedirektoratet skriver om det. Og så har du en egen kvalitetsvurdering, undersøkelse som gjøres hvert eneste år av offentlige nettsteder. Og da kan du få en skala fra 1 til 6, hvor 6 er fantastisk og 1 er dårlig. Og der driver alle kommunene og konkurrerer da. Og så er det vill jubel i kommunen, i hvert fall hos ordføreren, hvis de får 6. Og selvfølgelig så blir alle høyskolene også evaluert. Og vi lå typisk på en 4 da, med det gamle systemet vårt. 3-4. Og gudene vet hva vi får med det nye systemet, men jeg er redd for at det ikke gikk så bra. Hvis dere har lyst å lese litt, altså skjønne, nå har jeg sagt blind, svaksynt, vet ikke, 30 ganger i løpet av den korte forelesningen. Hvis dere har lyst til å få litt mer følelse med hvem er de her, hvilke problemer har de, så er det et norsk neste som heter Kast deg ut i tilgjengelighet. Det er laget av, det er oversatt av frivillig fra et engelskhet som heter Dive into Accessibility, som er rett og slett en slags fortelling om 3 eller 4 personer som har problemer med å bruke nett. Og så kan du lese om hvordan problemer har de, og hvordan løser du de. Og det er faktisk, hvis man er bittelitt interessert i det her, så er det kjekt å bla fort gjennom det. Tenkte jeg skulle slutte med å vise DeFi sin side. Det som alle sånne tilgjengelige nettsider har, er at de har den der lille og store bokstaven her oppe. Som forteller deg at hvordan du skal endre størrelse. Og nå ser dere at her står det, for å endre størrelse, hold kontrolltasten ned og trykk på pluss for å forstørre eller minus for å forminske. Det betyr at de her, de har gjort noe lurt, som veldig mange nettsteder gjør nå, det er at de sier, vi lager ikke det her selv, vi forteller brukerne at det her finnes i nettleseren. Så kontroll pluss.
Og det gikk jo ganske bra, og det her nettstedet er ganske bra laget, så jeg, selv når jeg driver og zoomer opp, så detter det fint sammen. Yes. Ja, ikke sant? Det her har eksistert kjempelenge, men det som er artig er at veldig mange brukere er ikke klar over at det finnes, og før så fungerte det veldig dårlig. Det oppførte seg forskjellig hver nettleser. Hva betydde det egentlig? Betydde det at du zoomet inn? Eller betydde det at du forstørret teksten? Og mange sånne problemstillinger. Nå fungerer nettleserne veldig bra, og derfor så gjør de sånn som det her. De bare forteller deg at det finnes noe som er Ctrl+, og fordi for oss som er litt interessert i det her, så visste vi det fra før. Men veldig mange vet ikke. Før de brukte Ctrl+, så lagde de faktisk sine egne stilark. Dere har jo hørt om stilark. Da lagde man tre eller fire stilark, som definerte tre eller fire forskjellige skriftstørrelser. Og så lagde du en mekanisme til å bytte mellom de stilarka, for å få de forskjellige størrelsene. Men det har de fleste sluttet med, i hvert fall de som har skjønt at det her er minst like bra. Så dere ser at hvis man lager nettstedet sitt ganske bra, så kan du zoome ganske så mye før det blir ødelagt. Hva skal vi se på da? For studentene, kanskje? På sett og vis så fungerer jo det her også, bortsett fra at halvparten av teksten er langt utenfor, eller to tredjedel av teksten er langt der borte. Og du må drive og scrolle, men så ser du ikke scrollegreien, for den er tatt bort nede, men den er på kanten der. Altså, ja, det er veldig, veldig dårlig det produktet vi har. Det er veldig mange ting man kan kose seg med her og bli irritert over. Men sånn kan det også gå. Dette er jo da flunkende nytt. Og, ja. Skal vi se om vi har... Nei. Du ser Difi, de har svart på hvitt. Så de har ingen sånn kontrastknapp. Men hvis du, skal vi se, Molde kommune, har de en sånn kontrast? Er det noen som har lagt merke til det? Ja, det har de vel. Vi har skrift her oppe. Skal vi se. Der ja. Maksimal kontrast, hvit på svart. Funker bra for de som trenger det. Og så kan du bytte tilbake til en fine med masse forskjellige farger. Og sånne ting er det da rundt omkring. I tillegg så har i hvert fall kommunen tidligere, jeg ser det ikke akkurat nå, men hatt den her opplesningstjenesten, så du kan klikke på et ikon, så begynner den å lese opp den teksten som er på siden. Så masse sånne ting er det der ute, og etter hvert så vil det bli krav om det at alle har det. I en eller annen form. Og nå så dere at det er i hvert fall å få forstørret teksten, det var Ctrl+, så det er gratis. Men poenget er at det må faktisk da være noen ikoner som forteller deg det. Det må være sånn som det var hos Difi. Nei, det er ikke det. Men poenget er bare det at du vet at det er sånn de ser ut. Du har lært, og det står at det skal være en sånn samling med bokstaver oppe der et eller annet sted. En liten og en stor. Så du vet hvor du skal lete. Og så finner du frem. Men hvis ikke det hadde vært en standardisert måte, og det der kunne vært hvor som helst, så hadde det vært håpløst. For da finner du det ikke. Men det skal faktisk da være der oppe. Det skal være på samme plassen hele tiden. Ja. Da har vi kjørt litt eksempler og sånne ting. Og vi er litt oppmerksom på at det foregår. Og når vi begynner i en bedrift, så må vi huske på å si fra når de lager nye nettsider, at det faktisk finnes en lov for det her. Og at det kommer til å bli bøtelegging. Altså når du har et helt kontor med 20 ansatte som skal holde på med det her hele tiden, så er det klart det er noen som blir bøtelagt. Man må jo tjene inn igjen penger nå. Så det blir spennende. Og de startet nå 1. april. Så det er utrolig interessant. Men det er bra. Og det kommer til å hjelpe alle, ikke bare de som har funksjonshemninger.